Men nå tror jeg vi sier det fullt ennå. Det er fullt både inn og på ut. Jeg vil jo nesten vinkele litt annerledes her da, at jeg synes det var kjempetrivelig og ikke overraskende at det var så mange som ville komme hit og ete mat fra Inderøya og få god drikke fra Inderøya. Så da blir det jo egentlig sånn ekstra artig at Arne får oppleve det at det er veldig godt besøk på foredraget da. Det er 20 minutter, og jeg kommer til å komme til Tonom Lyran senere. Og så har jeg med meg mange bilder. Det er en ost ute på Bjernvagn og gjesten mine kjøm. Med et bål oppå. Og når det der bålet er så med den gamle gode vannsenge som ikke jeg bodde i, men som andre bodde i her sikkert en gang. Dissende, da hadde ofte han bare skurpet et med skjei, så kjenner han hvor god mjølk oss har i Norge. Og det er jo det som er identiteten og muligheter, og at de som lager ost i dag, at oss har så fenomenalt et utgangspunkt i den råvare og tradisjonen jeg har utgangspunkt i de. Hvis oss håper dette er et dårlig bilde, men det er godt ment. Du vet visst at vi får framvånd til moderne kokke fra en annen land eller en annen del til Norge, vet du, og gi dem en smak til ditt, og så skjønner de ikke hva de er med på, for det er så langt fremme for alt det andre. Og slike ting har oss, vet vi. Døk har det, oss har det, og så må bare tro på det. Greia bare selv, det var døk er 20 år i år, det er gyllene ombein, er ikke jeg? Mm. Og så vet jeg at etter 20 år, da er det helt fenomenalt det som vi har vært med på her disse to dagene. Og se hvor mye planer det er, se hvor mye ivrige folk det er, se hvor mye energi det er. Jeg trodde ikke det var slik, Astrid, jeg trodde ikke det. Ja, jeg er så imponert. Her får de smak av speka elg, det er elgsalami, det er morrpølse, det er siliana spekerskinke. Det er aioli som er produsert på slakteriet. I tillegg så får de en smak av kjøttsuppe som inne i slakteriet er på utviklet nå, en varm kjøttsuppe. I tillegg så er det rotstapp med grove pølse til varm mat. Fra Bergård på Kjøkkenesvågen så er det lammesteik og svinenakke. Fra Røra bakeri så er det både flatbrød og skjemming. Fra... Thank you.